Stavanger, the most beautiful city in the Det blir skiftende skydekke og 17 grader og ingenting regn i Stavanger i dag. Så var de gode meldingene over. Ja, for det er ikke lenge til å komme regn, men dere hadde vel ikke ventet det, for det er jo Stavanger. Ja, nå hører vi på nyheten at det Støre bruker svart arbeid. Det er jo helt utrolig at han gjør det. Han som vil bli statsminister, han burde jo prøve å holde orden i sine egne sysaker, men det klart, de benytter seg der de kan. Ja, her ser dere langtidsvarslet, her ser dere temperaturen i Spania, blant annet, som på vei nedover. Det går mot faktisk regnvær, og med en ukes tid så kan det komme regn i innlandet i Spania. Dere får ha en riktig, riktig god dag. I dag så skal dere slippe å høre mer om hudene forbannet for jækla Åse Farens Kleveland. Vi går rett på slutten. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade. Sleng ikke gulo.